Før var det bare utfrika hasjliberalister som hevde at marihuanaplanten kunne føre noe godt med seg. Men nå har det britiske helsevesenet dokumentert at de har rett. Faktisk er resultatet av forskninga så oppløftende at cannabis nå gir håp til en rekke pasientgrupper. Dette er marihuana. Bildene er tatt på et hemmelig sted i Sør-England, det eneste sted i verden der cannabis dyrkes lovlig for kommersiell bruk. De fleste kjenner godt den vanlige bruken av planten. Færre er klar over at det i Storbritannia er blitt gjort offentlig godkjente forsøk for å fremstille smertemedisin av cannabis. By the end of the 1980s, they discovered that our brains have cannabis receptors. In the early 1990s, they discovered that our brain makes a substance rather like cannabis. And so here we'd suddenly discovered was a new system within the brain that we knew nothing about. For mange pasienter, i særlig grad MS-rammede, kan et nytt cannabispreparat være eneste veien ut av et smertehelvete der ingen andre medisiner kan brukes. Resultatene av forskningsprosjektet i England regnes som enestående i medisinsk sammenheng. Det snakkes om en ny vidundermedisin. It is reasonable to say that our results are much better than I would have predicted. If we'd improved only 30% or 40%, I would have been happy. But if we have got benefits to 70 or 80%, then that is very good. I flere land har debatten om cannabis som middel mot smerter rast i mange år. For det er kjent at ved å røyke marihuana får enkelte den hjelpen som legen ikke kan tilby. I USA er det enkelte steder til og med åpnet kaféer for pasienter der narkotikaen selges over disk og røykes åpent. Men på et sykehus ved Norwich i England får i dag et 20-talls pasienter cannabis lovlig. I just couldn't stand the pain anymore and we just weren't going anywhere and I really didn't want to start morphine because that's you have to increase it by each month or whatever. It certainly takes the edge off the pain and controls the shaking and the cramps. Beverly hadde tidligere forsøkt å røyke marihuana mot smertene. Yes, I have tried it. But because that isn't something I wanted to do, I was very nervous and I didn't like to do it. It felt shoddy. Very street cornerish and not nice. Et brittisk legemiddelfirma fikk i fjor tillatelse til å forske seg frem til en cannabis-spray. Allerede om 2 år kan den være i salg i England. It's no good taking some leaves, rolling them up and putting them in a patient's mouth and then setting light to them. You can't do clinical research on that. Sprayen er særlig effektiv mot MS-smerter, men også andre pasientgrupper kan få nytte av den. One area that is of interest is into AIDS wasting syndrome, where people with AIDS lose weight. But there's a lot of other work on multiple sclerosis in terms of helping with the muscle spasms that patients get. There may also be benefits for the use of cannabis in patients who have head injuries. And if you take that on one step further, you might say even that cannabis may have a benefit with people who've just had a stroke. Forskerne er ikke redd for at pasientene skal bli avhengig av cannabis. Det er andre stoffer som er langt mer vanedannende. In order of addiction potential, alcohol and nicotine, tobacco, are at the top. Cocaine, morphine, valium, benzodiazepines are a little bit lower. Cannabis probably is maybe as addictive as coffee, or many of the other things that we would normally accept as part of everyday life. At svært mange pasienter står i kø for den nye medisinen, det liten tvil om. I commonly receive 30-40 letters from all across the country from patients and their relatives who are absolutely desperate. Desperate for something to help them with their pain, help them out of their misery, you know, because modern medicine just does not have the answers for so many of the pain problems that patients experience.